skjønner det ord som Jesus sier i Johannes evangeliet, det 17. kapittel. Hellige oss i sannhet. Ditt ord er sannhet. Dette er Jesus ypperste prestelige bønn. Han ber for sine disipler. Far, hellige dem i sannhet. Ditt ord er sannhet. Det er den absolutte sannhet. Bibelen inneholder ingen halvsannheter. Det er et sånn grunnleggende ting, dette med skriftens sannhet. Jesus og apostlene, de sier ikke ett ord om at Bibelen ikke er sann, at skriften kan inneholde feil, og så videre. Slike uttalelser kommer fra helt andre hold. Alle Bibelens vitner har en bekjennelse. Skriften er Guds ord. Hvis du skal være på linje med profetene, Jesus Kristus, alle hans apostler, så er dette bekjennelsen. Bibelen er Guds ord. Han har valgt denne måte å åpenbare seg på gjennom sitt ord, og ikke noe annet. Vår bønn i kveld skal være: Hellige oss, Gud, i sannhet. Ditt ord er sannhet. Himmelske Far, vi ber om at du i Jesu navn vil åpne våre øyne så vi får se, åpne våre ører så vi får høre, og åpne våre hjerter slik at vi kan ta imot ditt ord, omvende oss og bli helbredet. Amen. På 50-tallet så ble det skrevet en bok av en av lederne i New Age. New Age er en åndelig bevegelse, en okkult bevegelse, og inneholder ikke noe annet enn okkult. Det er alle deres filosofier og alle deres terapiformer. Denne lederen het Alice Bailey, og hun skrev en bok som heter The Plan. Planen. Der gir New Age uttrykk for hva de ønsker skal skje i de land som betegnes som kristne. Og det er en åpen bekjennelse om hva New Age består for, og hva de arbeider for. Og det er sammenfattet i 10 punkter. Og jeg skal lese de 10 punktene som står i denne planen. Og det kan dere lese ved å gå inn på nettet og søke opp The Plan, skrevet av Alice Bailey. Dette er altså 70 år siden. Få Gud ut av skolene. Hvis folk vokser opp uten referanse til Gud, vil en senere anse ham som irrelevant for sitt liv. Bryt ned den kristne familiestrukturen ved å bryte kommunikasjonen mellom foreldre og barn, slik at de åndelige etiske verdier ikke blir videreført. Ta bort restriksjoner for sex. Mennesket må bli frie til å nyte dette uten restriksjoner av noen art. Siden sex er det sterkeste uttrykk for et menneskets livsnytelse, må det uttrykkes i alle former. Homoseksualitet, orgier, bestialitet. Kvinner må være frie til å abortere uønskede barn. Om mannen skal få ha sex uten konsekvenser, må kvinnene ha det samme. Når et ekteskap sprekker, må hun være fri til å skille seg. En er også fri til å velge en ny partner. Slå ned på all religiøs radikalisme. Kristen sier at Jesus er den eneste frelsesvei. Fjern dette ved å bringe kristendommen til taushet. Frem andre religioner. Bruk mediene til å kontrollere menneskenes meninger. Bruk film, presse, til dette. Skitne til kunsten i alle dens former. Fordrei musikk, malerkunst, diktning til noe uanstendig, umoralsk og okkult. Så punkt 10.
Få kirken til å gå god for alle disse 9 punkter. Få kirken til å akseptere prinsippene og si at det er greit. Det alvorlige er, har denne planen lykkes? Hadde du sagt dette for 70 år siden, ingen ville tro det. Men nå ser vi hvordan målbevisst arbeid fra fiendens side. Han har en plan, en strategi. Det å undervurdere fienden, det vet vi, det er det verste man kan gjøre. Han er en bedre teolog enn de fleste av oss, men han er fortsatt djevelen. Han kan ordet bedre enn du kan det, men han er fortsatt en djevel. For fruktene skal tre kjennes. Og hvis vi ikke er villige til å se nå situasjonen, hvordan det er blitt, da har man ingen mulighet til å snu. For tidens tegn og tidens uttrykk blant kristne, jeg snakker ikke om verden, jeg forventer ingenting av verden, det gjør ikke Gud heller, men jeg forventer alt av de som bærer navnet kristne. Vi skal lese et ord fra 5. Mosebok 10-12. Femte Mosebok, kapittel 10, vers 12. Og nu, Israel, hva krever Herren din Gud av deg, uten at du skal frykte Herren din Gud, og vandre på alle hans veier, og elske ham og tjene Herren din Gud, av alt ditt hjerte og av all din sjel? Frykte og elske Gud. I gamle dager så var det en kirkebønn som ble lest først i gudstjenestene. Herre, vi har kommet inn i ditt hus for å høre hva du, Herre, har å si til oss. Se nåde til oss, syndige mennesker, som krenker deg i tanker, ord og gjerninger, og kjenner lysten til det onde i vårt hjerte. For Jesu Kristi skyld, ha langmodighet med oss. Tilgi oss våre synder, og gi oss å frykte og elske deg alene. Den bønnen hører du ikke mer. Det å frykte og elske Gud, det er ingen selvmotsigelser i det, men det er harmoni. Det ene er like nødvendig som det andre. Det ene er like nødvendig som det andre. Jeg vil nærmest påstå at du ikke kan elske Gud ordentlig uten å frykte ham. Det første jeg vil si, det er at du lærer å frykte Gud når Bibelens Gud blir din Gud. Hvis Bibelens Gud, han som åpenbarer seg i Bibelen, er den Gud du tilber, da vil du lære å frykte ham. Og Gud er i går i dag det samme, ja, til evig tid. Det første punktet er, Gud er ikke som oss. Det er veldig lett for oss å tenke seg hvordan Gud burde være og skulle være, og hvordan jeg ønsker at han skal være. Men Gud er ikke sånn. Han er den han er. Og hvordan han er, det kan vi bare få åpenbaring om ved å lese Guds ord i den hellige ånds lys. Det finnes ingen andre åpenbaringer om Guds frelsesvei. At Gud er skaperen, det kan enhver se og betrakte naturen. Og Bibelen sier at det menneske som ikke vil anerkjenne at det er en Gud, han er uten unnskyldning. Fordi naturen taler et språk som alle vet. Alle kan se det. Det er et mirakel. Alt som lever, det er et mirakel.
En hver ærlig vitenskapsmann, enten han studerer fysikk, eller astronomi, eller legevitenskap, eller kjemi, han må bare si, det er en visdom og kunnskap og intelligens i skaperverket, som bare Gud kan skape. Så man er uten unnskyldning ved å si at det er ingen Gud. Men frelsesveien, den åpenbares bare ved den hellige skrift. Gud er ikke som oss. Gud er ikke et menneske, sier skriften, som kan lyve. Han kan ikke si noe uten å stå ved det. Og han kan ikke love noe uten å holde det. Gud er absolutt. Gud er absolutt. Han er absolutt sannhet. Det finnes ingen annen sannhet. Han er absolutt sant. Det er ikke noe urett i han. Det er ikke noe feil i han. Hvis Bibelen inneholder feil, så er ikke Bibelen Guds ord. Gud tar ikke feil. Bibelen er ordet. Ordet er Gud. Jesus er ordet. Han er kalt Guds ord. Du må aldri ha et bilde av Gud som ikke du finner i Bibelen. Da har du en tankens Gud, en innbilt Gud, og det kan like godt være en avgud som tre og sten. Mange mennesker har en slik Gud, en kos, klapp og klem Gud, en Gud som følger deg, en Gud som du kan bruke når du har behov for det. Han er ikke herre. Han er ikke herrenes herre og kongenes konge. Nei. Han er ikke en Gud du behøver å frykte. Gud er absolutt. Og Gud er ikke som oss. Du har et sant gudsbilde når du tror Guds ord. Så Gud har gitt oss det middelet at vi kan kjenne den eneste sanne Gud og han som han utsendte, Jesus Kristus. Det er jo det evige liv å kjenne ham. Det er ikke noe større enn å kjenne ham. Det finnes ikke noe større i vår tilværelse enn å lære å kjenne Gud, den eneste sanne Gud. Vi skal ta et lite gjennomgang gjennom skriften, bare for å bevise at det er grunn til å frykte Gud. Gud sa til Adam og Eva, spis ikke av den frukten. Den dagen du gjør det, vil du dø. Men de gjorde det likevel. All elendighet i verden, all krig, nød, sult, utroskap, fiendskap, løgn, alt du kan nevne, skyldes den enes ulydighet. Gud sa ikke ja, unnskyld, det var ikke så farlig. Jeg forstår deg godt at du ble fristet og falt. Det er greit. Nei. Det ble akkurat som Gud sa. Den dagen du eter, så skal du dø. Tenk på den elendigheten som ens ulydighet førte til. For Gud hadde sagt. Og det spiller ikke noen rolle om det er en som er enig med Gud, eller om alle er enig med Gud. Gud er Gud om alle mann var døde. Om alle land lå øde. Gud er Gud. Og det må vi lære å forstå. At det er helt uinteressant hva vi mener, hva vi tenker. Det er interessant hva Gud mener, og Gud tenker, og Gud sier. Noah. Gud så blant alle menneskene på jorden at de var onde. Men det var en mann, Noah, som vandret med Gud, står det. Og Gud talte til Noah og sa, jeg skal se den flom som gjør ende på alt kjød på jorden.
Du skal bygge deg en ark nå. I Peters brev så leser vi at Noah var rettferdighetens forkynner. Han var et vitne i sin tid om Guds rettferdighet. Og så står det at Noah bygget arken i hellig frykt. Og det tok lang tid, mange år, men han holdt på å være et vitne i sin tid. 8 sjeler ble frelst. Gud hadde sagt det. Jeg skal gjøre rene på alt kjøtt. Gud er Gud. Og det skjedde som Gud sa. Skaper ikke det litt frykt for Gud? Gud holder det han sier. Det er ikke bare Guds løfter som er sanne, men også Guds trusler som er sanne. Advarsler, formaninger. Arons sønner. Aron var jo ikke noe hvem som helst. Han var ypperste prest. Skulle en gang om året gå inn i det aller helligste, efter renselser og røkelser. Og det var detaljert, nøyaktig, hvordan han skulle gå inn i det aller helligste. 2 av hans sønner gikk inn i det aller helligste. Med fremmed ild, sånn. Det er et bilde på en falsk gudstjeneste. De tok seg til rette på en utilbørlig måte, som var helt i strid med Guds ord. Han har sagt, dere må holde mine forskrifter nøye. De døde momentant. Arons sønner. Det var ikke hvem som helst. Ussa, som var med da arken skulle flyttes til Jerusalem. De satte arken på en vogn. Gud hadde sagt at arken skal bæres. Vognen begynte å skrangle litt, og han var redd at arken skulle velte, og støttet arken. Døde momentant. Det var ikke tillatt å røre ved arken. Gud er absolutt. Han er den samme i går, i dag, ja, til evig tid. Kan ta Israels utgang av Egypt og vandringen i ørkenen. Stor nasjon. Det var 2 som kom inn i det lovede land. Det var ikke flertallet som hadde rett. De var alle kalt til å være hans folk. Det var 2. Det var for vantroens skyld de ikke kom inn. Gir ikke dette grunnlag for at man lytter til Gud nøye? Vi kan ta litt fra apostlenes gjerninger. Ananias og Safira. Selger en åker. Får betalt for den. Går i menigheten og gir halvparten. Synes det var ganske storartet. Men Peter spør, er dette det dere fikk for akeren? Ja, sier Ananias. Han dør. Så kommer hans kone inn. Får det samme spørsmål. Ja, sier han. Faller du om? Det kom frykt over alle. Det kom frykt over alle. Vi skal se på noen ord av Jesus. Den milde, snille, kjærlige Jesus. Vi kan slå på Matteus 25. Vers 34. Der Jesus skiller fårene fra gjetene. Så sier han til de som står på hans høyre side. Kom hit, dere mine faders velsignede. Arv det rike som er beredt dere fra verdens grunnvoll ble lagt.
I vers 41 så taler han til dem som står på hans venstre side. Gå bort fra meg, dere forbannede, i den evige ild som er beredt djevelen og hans engler. Er det en Jesus som du kjenner? Det er ord kommet fra Jesu munn. Jeg har aldri hørt noe sånn alvorlig ord som dette er. Det er de to utganger der på dette livet. Det er sagt av han som elsker oss, for at vi skal lytte til det. Slik ender vi våre liv. Det eller det. Det kan ikke bli mer alvorlig. Og da går vi inn i en evighet. Det er en dimensjon. Vi kan ikke fatte dimensjonen. Vi må bare ta ordene slik som de står. Mange skal si til meg på en dag, har ikke vi talt profetisk i ditt navn? Helbredet syke i ditt navn? Drevet ut onde ånder i ditt navn? Jeg kjenner dere ikke. Gå bort fra meg, dere som gjorde urett. Hadde han ennå sagt noen få, mange. Jeg vil spørre deg, hvem er det som taler profetisk? Hvem er det som ber for syke så det blir helbredet? Hvem er det som driver ut i onde ånder? Det er de som kalles kristne. Det er evangelister, det er prester, det er pastorer, det er lekforkynnere. Det er sånn som deg og meg. Er ikke dette bevis på at vi er i sannheten? Det er jo de som står på prekestolene. Det er de som blir sett opp til. Det er jo suksess. Det er kristne med suksess. Med frukter i sitt liv. Men jeg legger merke til hva de sier. Har ikke vi. Har ikke vi. Det er det som dømmer de. Har ikke vi. De har ikke gjort noe annet enn å plage Jesus med sine synder. Gjort ham møye med sine misgjerninger. Men han har frelst dem for sin skyld. Det er det de har gjort. De har ikke gjort noe annet. De er blitt brukt av Gud. Men de har ikke gjort noe for Gud. Det er Gud som har gjort alt. Det å si vi har. Det er å ta æren fra Kristus. Vi må aldri si, innenfor Gud har ikke vi. Det er bare Jesus som teller for Gud. Det er bare hans sønn, som var i herlighet, fornedret seg selv, kom i menneskets kjøds lignelse for syndens skyld og fordømte synden i kjødet, ble foraktet, spottet, korsfestet. Det er han vi skal rose oss av. Den milde Jesus sier også, om ditt øye frister deg, riv det ut. Det er bedre at en av dine lemmer går fortapt, enn at hele ditt legeme kalles i helvete. Jeg leser sånne ord. Frykter du ikke Gud? Legg merke til David, som var en mann etter Guds hjerte. Var en mann etter Guds hjerte. Hvilken attest? Han ber, ransak meg Gud. Kjenn mitt hjerte. Prøv meg. Kjenn mine allehånde tanker. Og se du om jeg er på fortapelsens vei. Og før meg på evighetens vei. Det er en mann som kjenner Guds frykten på den rette måten. Gud, la meg ikke bedra meg selv.
Når man leser sånne ord som jeg har tatt nå, så mener jeg at en naturlig reaksjon, det er at vi forstår at Gud er Gud. Han gjør det han sier. Han er konsekvent. Absolutt. Absolutt konsekvent. Vi kan stole på ham. Hvis han sier en ting, så blir det slik. Hvis han sier at alle den som tok imot Jesus blir Guds barn, så mener han det. Han lyver ikke. Han er sann. Absolutt. Absolutt sann. Han er sann på begge sider. Sann Guds frykt, det er et verk av Gud. Guds frykt, et menneske med Guds frykt, det er jo en betegnelse på en from person. Han vandret i Guds frykt. Vandrer under Guds styrelse og ledelse, gir akt på Gud, lytter til ham oppmerksomt. Sann vekkelse har alltid vært preget av Guds frykt. Du kan lese vekkelseshistorier. Det er noe helt annet enn begeistring. Vekkelse, det er at mennesker blir rykket inn for Guds ansikt. Og de ser seg selv slik som Gud ser dem. Og de føler seg fortapt. De vet at døde de da og da, så gikk de til helvete. Mennesker som aldri har vært på et bedehus, de drages til et sted hvor de kan høre ordet. De er blitt redde for sin skjebne, evige skjebne. Og mange av dem kan ikke vente til gudstjenesten er over, men de går frem til botsbenken, for de er redde for å dø i den tiden, inntil innbydelsen kommer. Det er vekkelse. I Apostlenes gjerninger 19, så står det om en vekkelse i Efesus. Det står at de omvendte seg, så brant de opp alle de bøkene de hadde, som var okkulte. Og så står det at Guds ord hadde fremgang og fikk makt. Det er tegn på vekkelse. At Guds ord får fremgang og makt i menneskers sinn, i deres tanker og deres hjerte. Guds ord blir den dominerende innflytelse i deres liv. Og de vender seg om fra noe og til noe. Det er vekkelse. Begeistring. Det er ikke tegn på vekkelse. Det kan være det. Men begeistringen faller lett bort. Den begeistringen må føre til omvendelse. Uten omvendelse skal ingen se Herren. Uten at dere omvender og blir som barn, kommer du ikke inn i himmelens rike. Hvor lenge siden er det du har hørt ordet omvendelse? At omvendelse er nødvendig. Kom som du er. Ja, hvordan er du? Ja, jeg er ganske bra. Jeg er ikke verre enn de fleste. Nei, det er ikke slik du er. Du må spørre Gud hvordan du er. Det finnes ikke én som gjør rett. Det finnes ikke én rettferdig. Ikke én. Alle har syndet og fattes Guds ære. Ja, kommer du som det? Da er saken annerledes. Satan har to fristelser. Eva var utsatt for dem begge. Den første fristelsen er, har Gud sagt. Jeg har nevnt dette litt tidligere i dag. Ja, Gud har sagt. Vi vet hva Gud har sagt. Og da må vi følge det han har sagt. Vi må ha respekt for det han har sagt. Det er Gud som taler. Det er Gud selv, den allmektige. Himmelen som jorden skaper. Vår skaper, vår, han har sagt. Men den andre fristelsen,
er den verste. Du skal ikke dø. Det har ingen konsekvens om du synder, Eva. Tvert imot. Du vil bli lykkelig. Du vil oppnå noe positivt. Du går ikke fortapt. Du kan ta to ord vekk fra Bibelen. Da er kristendommen helt borte. Den er uten verdi. Og den skaper ingenting. De to ordene er synd og fortapelse. Tar du vekk det Bibelen sier om synd, og det Bibelen sier om fortapelse, så har du ingen grunn til å frykte Gud, men du har heller ingen grunn til å elske Gud. Jeg vil spørre deg, når hørte du en preken sist, hvor det ble talt direkte om en konkret synd? Og når hørte du en preken sist, hvor det ble sagt rett ut at hvis du ikke har din sak med Gud i orden når du dør, så går du evig fortapt. Jeg må bare si for meg selv, det er så mange år at jeg kan ikke huske når jeg hørte en slik tale. Når Jesus talte, så gjorde han porten så trang og veien så smal at disiplene spurte, hvem kan da bli frelst? Og de fikk svaret, for mennesker er det umulig. Men for Gud er alt mulig. Jeg vil si at veien til Gud i dag er den brede vei og den vide port. Kom som du er. Bli som du er. Gud er god. Du kan forkynne noe som verden bifaller. Tar du vekk ordet om synd og ordet om fortapelse, da tar du vekk ordet om korset. For der er det tilgivelse å få fra synd. Uten at Jesu blod utgytes, så blir det ingen tilgivelse for synd. Du kunne ha angret og grått og plaget deg selv. Du kunne ropt til Gud. Du hadde gått rett til helvete. For den minste synd. Gud straffer all synd. Men han straffer synden der den ligger. Ligger den på Jesus, så straffer Gud sin egen sønn. Ligger den på deg, så straffer Gud deg. Gud straffer all synd. Han tilgir ikke synd uten videre. Synd kan bare tilgis på forsoningens grunn. På grunn av at Jesus Kristus tok din synd opp på korset. Det er det eneste botemiddel mot synd. Hos ham, Jesus, er tilgivelsen, forlatelsen. Derfor er han å frykte. Hos ham er forlatelsen. Ikke ved anger, ikke ved bot. Ikke ved rop og skrik, nei. Hos ham er forlatelsen for at han må fryktes. Det er ikke farlig å synde. Gud er god og tilgir. Spurgeon, Charles Spurgeon, en av de største forkynnere i de siste århundrer, skrevet masse bøker, og han taler mye om korset. Han sier i en av sine bøker, en kristen, altså en sann kristen, han vil heller dø 10.000 ganger enn å synde. Du kan tenke litt på det. Er det ditt forhold til synd? Så å synde med vilje er å korsfeste Kristus på nytt. Du
professor Ola Hallesby, han skriver i en av sine bøker. Det er viktig at de kristne leser alt det Bibelen sier om synd. Men jeg spør igjen. Når hørte du en forkynnelse som talte om en sånn konkret synd at du måtte vende deg bort fra noe? Og når hørte du en forkynnelse som sa at hvis du ikke har kommet til tro på Jesus, lagt ditt liv i hans hender, så går du evig fortapt? Jeg håper det er noen som har hørt det, men jeg må si, jeg tror det er veldig sjeldent. Man kan lett skape seg en kristendom som er kristelig. Men det er ingen gjenfødelse. Sann gudsfrykt, den er nødvendig og viktig, og det er veldig mange løfter knyttet til gudsfrykt. Jeg skal lese noen. Den som frykter Herren, har fortrolig samfunn med ham. Tenk litt på det. Jeg skal tale litt om det senere her. Gudsfrykt fører til lydighet. Herren har behag i den som frykter ham. Gudsfrykt er et sterkt vern og en livsens kilde. Gudsfrykt holder oss fra det onde. Gudsfrykt er begynnelse til visdom. Gudsfrykt er begynnelse til kunnskap. Gudsfrykt forlenger livet. Gudsfrykt fører til liv. Gudsfrykt fører til helliggjørelse. Herlige løfter. Så frukten av gudsfrykt, det er noe positivt. Det er ikke noe negativt. Det fører bare goder med seg. Gudsfrykt fører at det går deg vel. Gudsfrykt med nøysomhet er en stor vinning. En stor vinning. En stor gevinst. Vi skal se litt på det ordet jeg nevnte. Herren har fortrolig samfunn med dem som frykter ham. Det er salme 25. Jeg leser fra vers 12 og til vers 14. Salme 25, vers 12. Hvem er den mann som frykter Herren? Ham lærer han den vei han skal velge. Hans sjel skal stadig ha det godt, og hans avkom skal arve land. Herren har fortrolig samfunn med dem som frykter ham, og hans pakt skal bli dem kunngjort. Fortrolig samfunn, det er noe spesielt. Fortrolighet, hva er det? Ja, når vi har en venn som vi har fortrolig samfunn med, så er det en venn Vi føler det vel å være sammen med. En venn vi er trygge på. En venn vi kan åpne oss for. Vi kan være ærlige innenfor vedkommende. Vi behøver ikke ha på oss en maske eller spille en rolle. Men vi kan fortelle ham åpent om alle ting. Og vet at vedkommende vil ta alt i beste mening. Og han vil ikke utnytte dette til noe som kan skade oss. Det har med intimitet å gjøre. Og tillit. Og det er ikke hvem som helst man har fortrolighet med. Man kan ha mange venner, men det er noe man er fortrolig samfunn med. Man kan åpne seg helt. Og Herren har fortrolig samfunn med dem som frykter ham. Tenk litt på det. Ønsker du et fortrolig samfunn med Herren? Et intimt forhold hvor du kan tale med ham mer åpent enn du kan tale med noen i din egen familie. Være helt åpen. Være helt ærlig. Det inviterer
Gud deg til. Og gudsfrykten er en inngang til det. Det er merkelig. Gudsfrykten fører at du tar Gud på alvor. Han får være den han er. Du behøver ikke å forandre på Gud. Gjør han snill og blid og god. Han er den han er. Og du er fortrolig med samt. Og han kan være den han er. Du kan være den du er. Og han er den han er. Så er det tillit, det er fortrolighet. Du kan åpne deg. Fortell han ting som ingen andre vet om. Det er trygt i dette samfunnet. Blir aldri misbrukt. Johannes vitner i sitt første brev om dette samfunnet. Og vi skal se litt på det. Første Johannes brev, kapittel 1. Han sier her. Han har et vitnesbyrd. Det som var fra begynnelsen, det som vi har hørt, det som vi har sett med våre øyne, det som vi skuet og våre hender følte på, om livets ord. Og livet ble åpenbart, og vi har sett det, og vitner og forkynner dere livet, det evige som var hos Faderen og ble åpenbart for oss. Det som vi har sett og hørt, det forkynner vi og dere, for at og dere kan ha samfunn med oss, men vårt samfunn er med Faderen og med hans sønn Jesus Kristus. Og dette skriver vi for at deres glede kan være fullkommen. Johannes har et vitnesbyrd om samfunn med Gud. Og dette samfunnet, det er altså så fint at det gir fullkommen glede. Er vi interessert i et slikt samfunn? Og så definerer Johannes dette samfunnet. Vårt samfunn er med Faderen og med Jesus Kristus. Det er ikke et samfunn med hva som helst. Det er med Faderen og Jesus Kristus. Og så kommer betingelsen. Og de er verdt å legge merke til. Og dette er budskapet. Som vi har hørt av ham, og forkynner dere. Det er ikke noe Johannes finner på. Han har hørt av Gud, og han forkynner det videre. Gud er lys, og det er intet mørke i ham. Det er veldig viktig å legge merke til dette. Gud er lys, og det er intet mørke i ham. Det er intet mørke i Gud. Det er vi som er i mørket og kalles inn til hans underfulle lys. Men Gud er lys. Dersom vi sier, bekjenner, at vi har samfunn med ham og vandrer i mørket, da lyver vi og gjør ikke sannheten. Her definerer Johannes hva samfunn er. Det er et samfunn i lyset. Vi kan si hva vi vil med vår munn, men hvis vi lever i mørket, da lyver vi, og vi gjør ikke sannheten. Det er livet som er avgjørende, ikke våre bekjennelser. Det går an å ha kraftfulle bekjennelser, men når det er i mørket. Gud lar seg ikke imponere av ord. Han ser på hjertene. Samfunnet med Gud er et samfunn i lyset. Derfor taler Bibelen mye om omvendelse.
For Gud går aldri ut i mørket. Men vi kan falle ut i mørket, men vi må da vende oss om og komme tilbake til lyset. For det er der vi har samfunn med Herren. Å leve i bevisst synd, det er ikke å ha samfunn med Herren. Det er ikke å ha samfunn med Herren. Herren er lys, og det er intet mørke i ham. Hos Herren er det ingen forandring eller skiftende skygge. Han er lys. Det sanne lys som opplyser hvert menneske er kommet til verden. Det vi må gjøre, uansett hva Gud taler om i våre liv, så må vi bli stående i lyset. Vi må la Gud få tale til oss. Det er ikke spørsmål om hva andre gjør. Det er spørsmål om hva Gud taler til oss. Personlig. Fem ganger bruker Johannes dette uttrykket dersom vi sier. Og jeg skal ta de skriftstedene der. Det første er dette, dersom vi sier at vi har samfunnet med ham, men lever i mørket, da lyver vi. Så står det i vers 8. Dersom vi sier at vi ikke har synd, da dårer vi oss selv, og sannheten er ikke i oss. Vi har alle synd. Men Jesu blod dekker all synd som vi har i oss, men som ikke Gud har åpenbart. Gud åpenbarer konkrete synder som vi må vende oss bort fra. Men allikevel så må Jesu Kristi blod dekke oss helt. Så kommer vi litt tilbake til det. Men hvis vi sier at vi ikke har synd, snakker om syndefrihet, da lyver vi. Da lyver vi. I vers 10. Dersom vi sier at vi ikke har syndet, da gjør vi Gud til en løgner, og hans ord er ikke i oss. Så står det i vers i annet kapittel, vers 6. Den som sier at han blir i ham, altså Jesus, han er også skyldig å vandre således som han vandret. Og i vers 9, den som sier at han er i lyset, og som hater sin bror, han er ennå i mørket. Vi kan bekjenne så mye vi vil, men det må ha en grunnvoll i vårt liv. Og bekjennelsen må svare til noe i vårt liv. Det må være sant. Ikke falskt, ikke fasade. Så det vi sier, det kan høres veldig pent ut. Men bekjennelse erstatter ikke omvendelse. Kraftfulle bekjennelser erstatter ikke omvendelse. Og begeistring er heller ingen erstatning for lydighet. Alle kristne har synd. Men de gjør ikke synd. Hvis du leser Johannes, det tredje kapittel, vers 8. Den som gjør synd er av djevelen, for djevelen synder fra begynnelsen av. Dertil er også Guds sønn åpenbart at han skal gjøre ende på djevelens gjerninger. Hver den som er født av Gud gjør ikke synd, fordi hans sæd blir i ham, og han kan ikke synde, fordi han er født av Gud. Det går altså an å ha synd uten å gjøre synd. Vi er syndige, og vårt kjød er levende.
Men vi er dekket av Jesu blod. Men hvis vi gjør synd med vilje, velger å leve i strid med Guds ord, da er vi ikke kristne. Det er Johannes som sier dette, kjærlighetens apostel. Han sier dette for at vi ikke skal bedra oss selv. Og i det femte kapittelet så står det i det 18. kapittelet, det 18. vers: vi vet at hver den som er født av Gud synder ikke, men den som er født av Gud tar seg i vare, og den onde rører ham ikke. Det er ord som vekker oss opp, altså. Dette er jo alvorlig tale. Å se lettsindig på synd. Og da må vi jo spørre oss, hvordan er situasjonen i dag? Jeg hørte nettopp et intervju med biskop på TV. Talte til hele det norske folk. Homofil praksis. Veldig greit. Ekteskap mellom homofile. Toppen. Det vil hun arbeide for. Skilsmisse og gjengifte med sektefellen lever. En gang, to ganger, tre ganger. Kan det bli verre? Det var ikke verre i Sodoma og Gomorra. Der var det ikke kristne som levde slik. Nå er dette ført inn i de kristne forsamlinger. Har Gud forandret seg? Har hans ord forandret seg? Nei. Vi må begynne å sette ord på tingene og være ærlige. Vi må ta stilling. Luther sier noe, hvis jeg kan finne det sitatet her, som er veldig viktig å legge merke til. Om jeg hevder med høy røst og utlegger klart alle sannheter i Guds ord, utenom det lille punkt som verden og djevelen akkurat nå angriper, så bekjenner jeg ikke Kristus, hvor djervt jeg enn uttrykker min tro på Kristus. Der striden raser, der prøves soldatens lojalitet. Vi kristne har ikke tatt kampen opp når vi har sett avviket. Vi må innrømme at vi har vært feige. Vi har ikke stått opp. Og når ingen står opp, så er det andre som fører sin sak frem. Når fienden kommer imot oss som en flod, skal vi reise en standard imot ham. Vi skal reise Bibelens standard imot ham. Gud har sagt. Det var å frykte Gud. Ja, hvordan får vi kjærlighet til Gud? Vi skal elske Gud. Gud sier at Herren har fortrolig samfunn med den som frykter ham, og hans pakt skal bli dem kunngjort. Guds nådepakt skal bli forståelig for deg. Du skal forstå Guds nåde. Hvor stor den er. Hvor vidunderlig den er. Du får se dimensjonen over det å være kristen. Du vil se hva du er frelst fra, og hva du er frelst til.
Jeg vet ikke hvilke planer du har hatt i ditt liv. Da du var ung, tenkte kanskje å bli noe stort. Jeg skal si deg en ting. Hvis du har blitt en kristen, så har du hatt suksess. Du kan aldri oppnå større suksess i livet enn å bli en kristen. Du kan ikke måle det med noe. Du kunne vært den største vitenskapsmann, den største politiker. Du kunne vært den største politiker, eller hva du vil. Lege, arkitekt, ingeniør. Er du blitt en kristen, så har du oppnådd den største suksess du kan oppnå som menneske. Det er ikke noe over, og det er ikke noe på siden. Så du har hatt suksess i ditt liv. Tenk deg på det. Slik er det å bli en kristen. Det er ikke noe som er over det. Høyeste du kan oppnå i dette livet, er å komme til troen på Jesus Kristus som din frelser. Når du står innenfor Gud og så ser hva han sier om synd, om dommen, og vet hvem du er. Du har bare plaget ham med dine synder, gjort ham møye med dine misgjerninger. Så sier han, jeg frelser deg for min skyld. Jeg tar vekk din synd. Jeg kan ikke bare tilgi deg, jeg er villig til å dø for deg. Ta den fulle straff fra Gud på meg. Så du skal gå fri. Så sier han, jeg skal gi deg et nytt hjerte. Og en ny ånd skal jeg gi inn i deg. Jeg skal ta bort ditt stenhjerte. Og gi deg et kjødig hjerte. Min ånd vil jeg gi innen i deg. Og jeg vil gjøre det slik at du holder mine bud og følger mine lover. Esekiel 36. 26 og 27. Min ånd, sier Gud. Tenk på det. Min ånd, Gud selv, vil jeg gi innen i dere. Innen i dere. Det er i vårt innerste. Det er i vårt hjerte. Han kommer og tar bolig i oss ved den hellige ånd. Fra ditt indre skal det renne strømmer av levende vann. Det er resultat. Jeg vil. Den nye pakt, det er bare jeg vil. Det er ikke hva du vil. Gud vil. Det sier han til deg. Du som ikke har noe kommet til fare med. Jeg vil gi deg min ånd inni deg. Jeg vil gjøre slik at du holder mine bud og følger mine lover. Jeg vil. Jeg vil. Jeg vil. Det gjentar seg i Hebreerbrevet. Det 8. kapittel. For dette er det en pakt som jeg vil opprette med Israel, med deg. Etter hine dager. Jeg vil. Legg merke til dette ordet. Hva han vil. Jeg vil. Altså det er Hebreerne 8, vers 10 og ut. Jeg vil gi mine lover i deres sinn. Jeg vil skrive dem i deres hjerter. Jeg vil være deres Gud, og de skal være mitt folk. Og de skal ikke lenger lære hver sin landsmann og hver sin bror å si, kjenn Herren. For de skal alle kjenne meg, fra den minste til den største iblant dem. For jeg vil være nådig imot deres urettferdigheter, og ikke mer komme deres synder i hu. Jeg vil, sier Gud. Du blir glad i Gud da. Han sier jo ikke noe om deg. Så han sier bare hva han skal gjøre i deg. Av nåde. Paulus, den store forkynner, den store lærer, den store apostel. Han sier, av Guds nåde er jeg det her. Guds nåde mot meg har ikke vært forgjeves. Jeg har arbeidet mer enn dere alle. Dog ikke jeg, men Kristus som er i meg. Men Guds nåde som er i meg. Han tar ikke æren for noen ting. Han vet dette er av nåde. Han har erfart dette. Jeg vil. Jeg vil. Vil du være med? Vil du ta imot?
Vil du åpne deg for Gud? Hans allmakt står bak disse ordene. Din skaper, himmelens og jordens skaper, han sier, jeg vil komme og ta min bolig i deg. Paulus sier, kjenner du ikke at Kristus bor i dere? Kristus i deg. Det er Kristus livet. Du blir glad i Gud. Evangeliet må ha en bakgrunn. Og det er loven. Ellers så blir nåden billig. Du vil aldri forstå hva nåde er. Evangeliet kan bare forstås på lovens grunn. På Jesu alvorlige ord om synd. Ingen taler loven strengere enn Jesus. Moses blir i den sammenheng bare smågutten. Jesus sier, begjæret er nok. Det er mange som ikke begår fysisk hor. Men det som begjærer en kvinne, har allerede bedrevet hor. Det er ikke alle som begår drap, men å bli vred for sin bror uten grunn. Ingen tolker Guds lov mer alvorlig enn Jesus. Men på den bakgrunnen forkynner han også evangeliet. Kom til meg, alle dere som strever er tungt å bære, og jeg skal gi dere hvile. Den som tar imot meg, han gir deg rett til å kalles Guds barn. Jeg blir glad i en slik Jesus. Ja. Det er ikke en følelse. Det er en sannhet. Det er et samfunn. Det er en relasjon. Det er en relasjon. Vi har det samme forhold til Jesus som vi har til hans ord. Han er ordet. Du kan ikke ha et forhold til Jesus og et annet forhold til hans ord. Da har du en annen Jesus enn Bibelens Jesus. Han er ordet. Han er ordet. Amen.